Ja, vi vil fortsette å be sammen. Gode Far i himmelen, takk at du er trofast, at du har kalt oss til samfunn med deg og din Sønn, Jesus Kristus, vår Herre. Takk at vi får være samlet om ditt ord, om ditt navn, og vi ber om stillhet i tanke og sinn. Vi ber om din Hellige Ånd til å høre, til å tale ditt ord. Tal til oss inn i livet vårt. Legg ditt ord inn i hjertene våre, at det får gjøre sin gjerning. Takk at ditt ord er sannhet. Hellige oss i sannheten. Vi ber i ditt navn. Amen. I Lukas 13 skal vi lese. Det er det som er teksten for i dag. Lukas 13, vers 18-21. Så sa han, hva er Guds rike likt, og hva skal jeg sammenligne det med? Det er likt et sennepsfrø, som en mann tok og sådde i hagen sin. Det vokste og ble til et tre, og himmelens fugler bygde rede i greinene. Og igjen sa han, hva skal jeg ligne Guds rike med? Det er likt en surdeig som ei kvinne tok og skjulte i 3 kar mel, til alt var gjennomsyra. Amen. Noen ord om Guds rike. Jesus talte mye om Guds rike. Når han sto fram, så begynte han med å si det. Slik leser vi i Markus. Tidens mål er fullt. Guds rike er kommet nær. Vend om og tro evangeliet. Tida var kommet. Gud sin frelsesplan er i ferd med å nå sitt klimaks. Jesus trer inn i verden, og så forkynner han. Nå er Guds rike kommet nær, der han står. Guds rike, eller Guds kongerike, som det egentlig ligger i ordet, et herredømme. Det er Gud sitt rike. Det er Gud som regjerer og er konge i dette riket. Inn i en verden som har vendt seg bort ifra Gud, inn i en verden som ikke kjenner Gud, så steg Jesus inn og forkynte dette. Guds rike er kommet nær. I og med Jesus. Guds kongerike, eller kongedømme, kommer altså nær i vår verden. Guds siktemål er menneskets forløsning, menneskets frelse. Å innlemme mennesker i dette sitt rike, under sitt styre, slik som vi er skapte til. For det er jo det, slik vi er skapt til å leve i dette samfunn, som vi fikk høre også til starten her. Det var slik det var, vi var skapt fra starten av.
Menneskene levde i samfunn, fortrolighet og nærhet med Gud. Men når synda kom inn, så ble det ødelagt. Døden ble et faktum. Det ble et skille, et brudd imellom mennesker og Gud. Og så vil han kalle oss inn igjen. Guds rike kommer nær. Vend om og tru evangeliet. Guds kongerike er et nådens rike. Jesus taler mye om Guds rike. Og han sier at hans rike ikke er av denne verden. Derfor så kjempes også kampen med andre midler, andre våpen, enn det en kamp i denne verden gjør. Det er en åndelig kamp. Ingen kan komme inn i Guds rike uten at den blir født på ny. Det talte Jesus med Nikodemus om den kvelden. Nikodemus kom til Jesus. Uten at den blir født på ny, kan en ikke se Guds rike. Og i Johannes 1 så tales det om det samme. Når det står om Jesus, som er Gud ifra evighet av, som stiger inn i den verden som han selv har skapt. En verden som ikke kjente han. Han kom til sine egne, men hans egne tok ikke imot han. Men de som tok imot han, de ga han rett til å bli Guds barn, de som tror på hans navn. De som tror på hans navn, for de er født av Gud. Det er det som skjer når et menneske kommer til tro på Jesus, at det skjer en fødsel. Et nytt liv blir til ved å høre dette ordet om Jesus. Guds kraft kommer til oss gjennom budskapet om hva han har gjort. Livet kommer til oss gjennom dette ordet. Selv om det framstår svakt, selv om det framstår og for mange oppleves som dumskap, som ikke å passe inn, så er det Guds kraft til frelse for oss som tror. Ordet om korset. Det var det samme Jesus talte om til Nikodemus når han talte om at like som slangen ble opphøyet i ørkenen, slik skal menneskesønnen bli opphøyet for at hver den som ser han, som tror på han, skal ha liv. Så det samfunn som ble ødelagt når synda kom inn i verden, det blir gjenopprettet ved dette ordet om korset. Ordet om det som Jesus har gjort for oss. Noen ord om sennepsfrø og surdeigen.
Det står jo i en sammenheng her. Jesus han har nettopp helbredet en kvinne som har vært syk i mange år. 18 år. Og det blir det reaksjoner på, fordi at det skjer på sabbaten. Og det blir ikke tatt vel opp. Men Jesus taler de til rette, og de blir på en måte stående der med skam. Og folket de undrer seg og gleder seg over de store ting som skjer. Om Jesus, altså det som vi leser teksten vår, står like etterpå dette. Om det er noe Jesus taler ut til alle som står der, eller om han taler med sine disipler, det kommer ikke tydelig fram. Men uansett så vil han på en måte få si noe om dette Guds rike. Det er annerledes enn i alle fall det mye av de forventninger som også lå i folk og levde blant jødene på den tida. Kanskje ligger der, hvis han taler så de hørte det alle der, på en måte en refs i møte med fariserene. I alle fall ligger der en djup lærdom om Guds rike. Guds rike sammenlignes med noe som i utgangspunktet er lite. Både sennepsfrø, som er blant de minste frø, kanskje en millimeter. Det går noen 100 sennepsfrø på et gram. Og surdeigen, som også er i alle fall sånn som vi ser det i bildet her, der denne kvinnen som lager en deig, har 3 kar med mel. Det vil tilsvare kanskje 40 liter mel. Og de som har regnet på det, mener at du skal kunne lage brød til 160 personer. Så vil en sånn liten surdeig, som ikke engang er en ren gjær, men bare en rest fra forrige deig kanskje, puttes inn i denne deigen. Det er i utgangspunktet lite, men her er livskraft. Her er det vekstpotensiale, og det er noe som gjennomsyrer alt. Guds rike kom nær i og med Jesus selv. Gjennom hans ord og hans gjerning legges grunnlaget for at riket skal utbres. I Johannes 12 så taler Jesus om hvetekornet som må legges i jord og dø for at det skal bli en rik høst. Kraften i rikets vekst er ikke menneskelig innsats, men kraften i Guds ord og gjerning. I verdens øyne så vil Guds rike og de kjennetegn som Guds rike har, ofte oppfattes og bærer preg av svakhet. Og korsets anstøt vil følge med. Men like fullt så vil dette riket alltid være på vei imot seier og fullendelse. For kongen i dette riket har allerede vunnet seier. Sennepsfrø, som er blant de minste, som er slik at du neppe finner det igjen dersom du begynner å lete i jorda der du har sådd det. Men det lille frøet har livskraft i seg
til å bli en stor busk, et tre, som gir plass til at himmelens fugler kan bygge rede og finne skjul der. Slik er det også med Guds rike. Sammenligningen her vil ha fram at det er en prosess, og at det kommer et resultat, selv om begynnelsen tilsynelatende er liten og uanselig. Det tar tid. Det skjer annerledes i Guds rike, og ser annerledes ut. Fra Gammeltestamentet så er også det bildet om treet hvor himmelens fugler samler seg, et kjent bilde på et rike hvor folk samles. Esekiel og Daniel bruker også dette bildet, og kanskje er det det Jesus har i tankene når han bruker det her også om sennepsfrøet og treet. Han taler jo også om det samme litt senere i kapittel 13, når en samles fra øst og vest og fra nord og sør og skal sitte til bords i Guds rike. Surdeigen, det har også Jesus brukt negativt bilde med surdeigen, da som en advarsel imot fariserene og deres lære, det de står for. Men her er det brukt positivt om hvordan Guds rike gjennomsyrer og preger alt der det kommer til. Om surdeigen er aldri så liten, så vil melet og deigen bli gjæra etter å ha stått, for det også krever tid. Det skjer stille og umerkelig kanskje, men det er noe levende som virker, som vokser, som gjennomsyrer, både med sennepsfrøet og med surdeigen. Ved disse lignelsene viser Jesus sammenhengen mellom den lille begynnelsen og den mektige fullendelsen av Guds rike. Derfor skal lignelsene først og fremst også få være med å gi oss frimodighet. Det hjalp disiplene den gang til å se rett på det de opplevde i følge med Jesus og tjenesten sin videre. Det skal også gi oss oppmuntring og frimodighet til å være tålmodige og ha tro på Guds egen styremåte, der han ved sitt krafts- og kjærlighetsord virker. Det er virkekraft. Det har kraft til å sprenge seg igjennom. I møte med andre mennesker, her handler det om at mennesker må få møte Jesus. Vi skal få med frimodighet få dele dette ordet som er i stand til å skape liv der det er dødt. Og vi skal få ha tålmodighet og vite det at selv om det er en liten og uanselig begynnelse, så har det kraften i seg til å vokse fram. Det skal få gi oss frimodighet og oppmuntring i vårt eget liv. Det skal få oppmuntre oss til bevisst å bruke Guds ord. Og som Paulus sier en plass, til å arbeide på vår frelse med frykt og beven. I Efeserbrevet 6 så taler han om at vi skal få
bli sterke i Herren og i Hans veldige kraft. Det å ikle oss Guds fulle rustning. I Guds rike så tar ting tid. Vi vil kanskje ha raske resultater, både i møte med andre mennesker og i vårt eget liv. Men så er det ting tar tid. Frøet, det kaster du det i asfalten, så har det ikke noen sjanse, men legg det i jorda der under, gi det noe tid, så sprenger det seg vei gjennom asfalten. Og slik vil det også være i den enkelte av oss sitt liv, at Guds ord også vil trenge tid på å virke i oss, til å forme oss etter hans lignelse. En av lesetekstene i dag er fra Romerbrevet 12, der det også på en måte står noe om den siden av livet som en kristen, det å være et Guds barn i Guds rike. Det å framstille sitt legeme som et levende og helligt offer. For det er til behag for Gud. Det er vår åndelige gudstjeneste. Å bli forvandlet ved at vårt sinn fornyes. Og hemmeligheten der ligger jo nettopp i at en får leve for Guds ansikt. Nøkkelordet i starten der i Romerbrevet 12 er kanskje det som står først der. Jeg formaner dere, søsken, ved Guds miskunn. Og i møte med Guds miskunn, i møte med Guds hjerte, så er det at denne sinnets fornyelse skjer. Poenget jeg ville ha fram, eller ett poeng jeg ville ha fram der, det er at det ligger også et aktivt element når Guds ord formaner oss til å bruke Guds ord, til å søke inn til Han og bli sterke i Herren, ikle oss Guds fulle rustning. Vi har et ansvar med å gjøre bruk av det. Og så er det som det står, en blir sterk i Herren og i Hans veldige kraft. Men vi må på en måte aktivt få gjøre bruk av det, så det kan få, om det på en måte kan framstå så uanselig, og en ikke merker noen resultater på et vis, som får en lære og av disse lignelsene som Jesus sier fram her. Det er som med sennepsfrøet. Det må i jorda, så tar det tid til å vokse. Surdeigen som gjennomsyrer det hele. Guds rike går imot fullendelsen. Det er noen sånne sangstrofer som jeg lett kommer til å tenke på når vi snakker om Guds rike, og en av dem, den er som følger.
La høres kun det rop som går, at riket er lagt øde. Gud kroner like fullt sitt år med fruktbarhet og grøde. Jesus er seierherren fra Golgata. Hans rike går fram til seier. Selv om det kan se smått ut. Kanskje er det noe av grunnen til at i den første kristne tid, og ellers blant kristne som har opplevd stor forfølgelse og trange kår, så har Johannes' åpenbaring vært en av de viktigste bøker. Fordi at midt i også de vanskelige ting som der omtales, og som tegnes på en måte bilde av som skal skje også helt inn mot avslutningen før Jesus kommer igjen, så er det den seirende Jesus, han som har vunnet, som så tydelig trer fram også i Johannes' åpenbaring. En nokså ny sang som vi lærte å bli glad i Peru, har en strofe som dette. For midt i trengsel og i nød, vi kjenner kampens resultat. Ja, Kristus, kom og krev din seierspris. Du er Herre over alle. Guds rike, det er på vei mot fullendelse og seier. Det framstår i svakhet og vil aldri få de store overskrifter i denne verden. Selv om når vi ser også på historien, så ser vi noe av, kan du si, sennepsfrø og surdeigens eksempel i hvordan og evangeliet spredde seg ut fra starten. Den andre leseteksten er jo fra Apostelgjerningene 2, pinsedag, når Peter og de andre står fram og vitner om Jesu seier i hans død og oppstandelse, og bare den dagen ble det 3000 lagt til menigheten. Selv om det ble mange og vanskelige og trange år, så trengte Guds rike seg fram. Det har vært en veldig vekst. Du kan jo se bare på vårt eget land, fra den spede begynnelse, når det vel også langt på vei og delvis var kristning ved tvang. Men hvordan Guds ord har blitt sådd, og hvordan vårt folk også har vært velsignet med at Guds rike har vokst iblant oss. Og slik kan vi se det mange plasser i verden, både i Kina, i Etiopia og mange andre plasser. Så er det likevel ikke sånn at riket, altså Guds rikets endelige komme, det vil ikke skje i harmoni med verdensutviklingen. Tvert imot så vil det skje ved dom og nyskapning. Et brudd, et oppgjør, en dommens dag. Men så skal det framstå fullt og helt i synlig, full skikkelse. Det som vi også her og nå eier i tro, vil vi da se. Her eier vi fullt ut borgerskap i dette riket. Og likevel så går vi her og plages både med sykdom og vanskelige kår på ulike vis, og synder som fortsatt
har rom i oss. Men den dagen, når riket trer fram i herlighet, når seierherren kommer og henter oss, da er alt det forbi. Den dagen da han viser seg herlig i alle de hellige og underfull i alle som tror. Da står det fram en skare som ingen kan telle, av alle tunger og ettermål. Han skriver det, Lukas, og i kapittel 21. Han taler om mange ting som skal skje også før menneskesønnen kommer. Mange og vanskelige ting. Så står det i 21-28, men når dette begynner å skje, da rett dere opp og løft hodet, for deres forløsning stunder til. Og like etterpå, når han også taler om fikentreets lignelse, slik skal dere også, når dere ser disse ting skje, vite at Guds rike er nær. Og til slutt Matteus 24, 14. Og dette evangeliet om riket skal bli forkynt over hele jorda, til et vitnesbyrd for alle folkeslag. Og så skal enden komme. Ja, gode Far i himmelen, takk for din godhet, takk for din miskunnhet, takk for din nåde, at du kaller oss ved evangeliet inn i ditt rike, inn i samfunnet med deg og med hverandre. Takk, Herre, at du er seierherren, og takk at vi er på vei imot den evige seier. Hjelp oss til å tenke sunt og rett om disse ting, til å leve i samfunnet med deg. Og hjelp oss, Herre, å legge og kalle inn i våre hjerter om å dele dette ord, som kan føre andre mennesker inn i livssamfunnet med deg. Det ber vi om i ditt navn. Amen. Guds fred er en dyrebar skatt. Den trøster og styrker ved dag og ved natt. Den fyller mitt hjerte med glede og fryd. Den vakkert meg smykker med ære og pryd. Når Jesus er min, jeg i hjertet har ro, og salig jeg er, når hos ham jeg får bo. Min synd har han sonet,
og gjelden betalt. Han ga meg seg selv, og nå eier jeg alt. Den skatt jeg nå har, den varig og stor. I tro den bevares ved allmaktens ord. Og om jorden forgår, så forblir dog min skatt. Den stråler så klart, selv om himmelen mat. All ære og pris, du Guds slaktede lam, som villig har båret min synd og min skam. Deg priser mitt hjerte, min ånd og mitt blod. Snart skal jeg få se deg, min frelsermann god. Ja, jeg liker å høre forskjellig sang, det må jeg si. Men når jeg skal synge selv, så havner jeg ofte i moll. Men dere som liker å gå i naturen og lytte til fuglesangen, har kanskje lagt merke til at den også går i moll. Jesus, det eneste, helligste, reneste navn som på menneskelepper lagt, fylde av herlighet, fylde av kjærlighet, fylde av nåde og sannhet og makt. Motganger møter meg, aldri du støter meg, bort fra din hellige, mektige favn. Mennesker glemmer meg, Herre, du gjemmer meg, fast ved ditt hjerte og nevner mitt navn. Herre, du hører meg, Herre, du fører meg, hvordan og hvor hen det tjener meg best. Gi meg å bøye meg, lær meg å føye meg etter din vilje, mens her jeg er gjest. Du er den eneste, helligste, reneste. Gi meg ditt reine og hellige sinn. Frels meg fra snarene, fri meg fra farene. Ta meg til sist i din herlighet.